Tusen takk til Solfa. Det var en nydelig sang, og vi tar imot oppfordringen i sangen Smile av Charlie Chaplin, og lar smil og glede bli tema for dagens frokost-TV. Det er jo litt spesielt da med denne sendingen, fordi at en av gutta, Amund, Bensen, han blir pappa akkurat under frokost-TV-sendingen vår på direkten. Kanskje. Vannet har gått, vannet gikk i natt. Vi vet ikke hvor mange centimeter åpning det er, men se godt på gutta. Er de fem nå, så kan de være fire når de kommer tilbake senere i sendingen, for det er fødsel på gang, så hører du mobiltelefonen under sending, så er det da kanskje en baby som er på vei ut. Spennende det, Amund. Vi skal jo ha besøk av folk som jobber med akutt medisinsk kompetanse. Mm-hmm. Både Thomas Gren og Erik Bjørnstad kom jo hit i løpet av sendingen. Mm-hmm. Og det er jo sånn med livet og fødseler, at det er både med et smil og med alvor det. Så om da Amund blir pappa, det vet vi ikke, men følg med. Vi skal ha konkurranse, vi skal gå gjennom avisene. Og når du snakker om smil og glede, hva passer vel bedre da enn å få besøk av stand-up-komiker Rigmor Galtung? Hun skal fortelle om videre planer og om det å være mamma. Mm. Og dessuten så skal vi til Olavsgård i dag også. Der skal Glenn lage ristet gravlaks. Om det da betyr at han står og rister fisken, det gjenstår det enda å se.